Men nå tar jeg autofokus og ser hvordan det går. Det er egentlig bare å styre i vei. Når det blir ryttet etter hvert, så kan du se på kampen og samtidig styre sånn cirka hvor den er. Slipper du å se inn det der hele tiden, men nå går den i hvert fall da. Ok. Så Simon kan si at vi vil helst zoome inn på motsatt side, men det er så stress. Nei, jeg tror ikke jeg er klar det. Vi sender den på riktig, ja. Go!
Yes, boys! Anders, god jobb! Grep! Offensivt også, boys! Hurtig gjør det!
Det er bedre større, det er anledd. Hey! Kompil!